Har vi lagt igjen en koffert? Heidrun Karlsen fra Brønnøysunds Avis. I går fikk vi melding om at et øyenvitne har sett stein jage en annen stein. Det skal altså ha et tilfelle om at en grå her jager den. Jeg måtte jo selvfølgelig ta turen hit for å se. Og... Ja, se! Den grå her, den er ute etter den kvite. Hvorfor det? Veglista til Brønnøysund. Ja! Ja! Begge lyst til flømsel? Ja! Begge lyst til flømsel? Ja. Jeg har fått melding om at det er ville tilstander oppe på et fjell her, og jeg skal få vare på uttrykk nå. Heidrun Karlsen, takka for seg. VG-lista til Brønnøysund.